Halla folkens, navnet er Tommyboy, og velkommen tilbake til Mafia 2. Vi fortsetter på Joey's Adventure. Jeg måtte selvfølgelig, jeg fant heldigvis en phone booth som gjorde at jeg kunne bli kvitt purken og wanted levelet mitt på både meg og bilen. Fant endelig en som var tom. Jeg føler hver gang jeg har purken etter meg og tenker å bruke en phone booth, så står det alltid en person inni der. Og hvis ikke dere så forrige del, så tenkte jeg å bruke en, men det sto en gammel mann der. Jeg dro han ut for å kunne bruke den ene phone boothen som var der. Han ble irritert, skulle absolutt slåss. En purk kom rundt, kjørte hans forbi. Jeg tenkte, ok, nå, det er han som angrep meg. Få han i fengsel eller et eller annet. Men jeg glemte at jeg var jo wanted da, så jeg hadde på de klærne som jeg har nå. Pluss at jeg var wanted, så det gikk jo selvfølgelig etter meg i stedet da. Men uansett, vi skal ta et nytt oppdrag for Giuseppe. Bomb under the seat, Joe. Joey. I got, nei, det er Joe, er det ikke det? Ja. A customer came in today and offered me a good deal on his car. Cars are usually... not my thing, but this deal is too good to pass, and the guy desperately needs the cash. Can you take the car to Charlie's and sell it? Or Charlie's, yeah, you know cars better than I do, and I trust you will get us a fair deal. Of course, you will get good cut from the profits. Be careful, Joe. There's something funny about this guy. He was anxious to give me the car. Drive the car to Charlie to sell it. Be careful. This deal seems to too good to be true. Ja, det kan hende bli noe skyting på veien. Jeg blir ikke overraska hvis det er det som skjer, i hvert fall. Så vi får bare være forberedt på det. Forberedt oss på det verste, holdt jeg på å si. Rett og slett. Og så får vi prøve å ikke å skade den for mye, da. Det er en fin bil, da. Ligna veldig på den. Ja, var det ikke den vi stjal i forrige del, da? Jeg er litt usikker. Men nå må dere må seriøst slutte å skli ut i veien rett foran meg. Dere gjør det hver jævla gang. Åh! Det var jo fint å ikke få advarsel om det, da. Måtte jeg kjøre fort, eller måtte jeg kjøre sakte der? Jeg tror jeg måtte kjøre fort. What the fuck? Dropping below 35 for more than 3 seconds will cause the car to explode. Ok, så jeg må kjøre kjapt. Under 35, var det det så? Altså, det er jo ikke noe... Oh, fuck. Jeg skal jo svinge her også, da. Jeg kjører! Ja, hallo! Jeg prøver å gasse, men... Altså, det er en sving her, så jeg skjønner ikke helt hvordan jeg skal klare å... Jesus, ja. Fuck my life, tydeligvis. Hvis vi klarer å holde den hastigheten her og bare kjøre på... Men som sagt, når det er svinget, så blir det veldig kleint. Men forhåpentligvis kommer det ikke en bil og fucker opp rytmen av meg her nå. Jeg kjører! Ja, fuck off. Unna vei. Nei, det er jeg. Jeg kjører. Åh, fuck off! Det er stressende, ass. Åh, vær snill. Fuck off! Ok, nå kan vi kjøre litt på. Det kommer en sving litt ned her. Hva er det oppdraget her? Åh, fuck. Politi. Jeg venter på den svingen, ass. Ok, nå... Åh, please. Gass på! Hei! Åh, hvorfor kan ikke bilene bare... Fuck off i 2 sekunder, vær så snill! Unna vei, hvorfor er det så jævlig mange lastebiler her nå, da? Åh, shit, den svingen her. Gass på! Åh, ok. Ok. Kom igjen nå. Åh, shit. Kommer det en jævlig svær sving her nå. Åh, dæven!
Fikk beste scoren og greier, da, men da, fy faen, det oppdraget der sutta. What the fuck? Der krasja jeg faktisk. Jeg starta veldig dårlig, for jeg traff jo så jævla masse folk bare da jeg skulle kjøre ut derfra. Men heldigvis så gikk det greit. Se, hvem er de? Charlie, ja. Da skal vi helt opp dit for å ta neste oppdrag. Vi har ikke noen andre oppdrag enn han akkurat nå, så ja, da fortsetter vi. Da skipper vi til jeg har kommet bort av han, da. Ok, da har vi kommet oss opp til oppdraget til Charlie her. Jeg fant, på veien så fant jeg den bilen som jeg var så glad i. Smith Thunderbolt heter den, ja. Jeg synes det er en tøff bil. Nå har jeg ikke fiksa den opp eller noen ting. Den er litt skada, fordi jeg er redd for å miste den igjen. Så da gidder jeg ikke å bruke flere tusen kroner på å fikse den opp hvis jeg kommer til å miste den igjen. Can't stop me now. Got a little situation here, Joe. Did a little extra body work on a car as a special order. Rigged the brakes so they would give out after a few days. Fuck, okay. Problems is some dumb grease monkey here gave the car to the wrong guy. But there's some folks we know that ain't gonna be happy if that car ain't here when they need it. I need you to get it back. If you're lucky, the brakes will still work fine. But hey, way you drive, it's not like you use the things anyway. Steal that car back for Charlie. Careful with those brakes. Okay. Fuck. Ja. Get in the damaged car. Ok, vi får se åssen det her kommer til å gå, da. Og igjen så må jeg forlate bilen min, ikke sant? Så det var bra at ikke jeg brukte flere tusen kroner igjen på å fikse opp den her, for da hadde vi sikkert mista den. Jeg skal prøve å parkere den litt i nærheten, sånn at jeg ser om den spawner der når jeg er ferdig med oppdraget, da. Vi får se. Så skal vi opp hit for å hente den bilen. Og som sagt så har den ikke noe. Den har bremser, men det varer ikke evig, så det kan at halvveis og plutselig så funker ikke bremsene lenger. Men bremsene, er det sladde... Er det B-knappen som jeg bruker til bremsene, eller er det ryggeknappen, liksom? For noe som noe form for Oi. Faen, jeg trodde han var slem, jeg. Noen form for bremser er jeg nødt til å ha. Drive the car to Charlie's. The brakes don't work. Be careful. Der, ja. Der. Den funker ikke. Og den Ingen av de. Verken ryggeknappen eller den andre funker. Ok. Hva faen, da må jeg kjøre forsiktig, ass. Å, fuck. Da må jeg kjøre litt forsiktig. Jeg kan egentlig Hvor langt er det jeg skal, da? Jeg skal jævlig langt! Holy fuck! Oh my god, jeg skal langt, ass. Oh shit. Det Altså. Ja, da må jeg bruke den sakke ned-knappen, da. For å i hvert fall sakke ned farten litt, men jeg må gasse litt av det på, for jeg skal faktisk jævlig langt. Ok, sakke ned-knappen funka ikke så å si den heller, nei. Å, fuck! Å, fuck, det her er nedoverbakke òg. Å, nei! Å, nei, å, nei, å, nei! Oh my god, det her Å, nei. Å, nei. Å, det her er ikke bra. Å, det kommer en jævlig stor sving her. Fuck! Shit. Og lag nedoverbakke, og bare går den i nedoverbakke fortere og fortere, da, eller? Å, det her er ille. Nei, det går ikke så mye fortere. Jeg ser på speedometeret nå. Nei, det gjør ikke det. Å, fuck, det er en purk der. Ikke våg å krasje igjen nå. Vi må bare ta det her så rolig, men effektivt som vi kan. Allerede Å, jeg skal jo så jævlig langt, da. Men det kommer noen bakker her nå, så vi bare kan kjøre litt på, tror jeg. Kommer det en sving her? Oh, shit! Fuck you! Shit, det her er ikke bra, ass. Jeg liker ikke det oppdraget her, ass. Det er ikke mange oppdrag i de spillene her jeg har likt, ass. Det må jeg si. Det er så Og så hater jeg at det er alt det her er tidsbasert, da. Sånne type oppdrag. Det tror jeg har sagt i hovedplaytoret mitt av Mafia, og at jeg liker ikke sånne type oppdrag som du har tid på deg. Nå er jeg nødt til å kaste på her, for vi har jævlig langt vi skal kjøre. Jeg bare holder litt øye med Jeg skal fortsatt litt langt. Nå jeg må sakke litt ned. Ok, jeg tror vi skal la være å gasse på mer nå. Det er ikke bra. Jeg går altfor fort. Jeg må krasje deg litt nå.
Jeg måtte gjøre det for å sakke ned farta, ass. Nei, ikke kjør der. Oi, oi, oi. Faen, jeg har lite tid på meg, ass. Men jeg må vel... Nei, jeg begynner å nærme meg, hvertfall. Åh, fuck, åh, fuck, åh, fuck, åh, fuck, åh, fuck. Tenk hvis den bilen her ikke skulle vært skadet i det hele tatt, også, da. Det hadde vært dårlig gjort. Det hadde vært så dårlig gjort, ass. Ok, vi bare kasser på. Kom igjen. Shit. Ok. Så langt, så greit. Burn forbi han. Ikke tid til å vente på han. Åh, hva er det du gjør? Åh! Du vil faktisk akkurat trekke å gjøre det her, også. Holy shit. Og så... Sånn, ja. Fikk A. Ja, vi klarte det i hvert fall. Det er det viktigste. Der er han også spånet bilen her. Så bra. Oi, oi, oi. Big in your next... Det er veldig, veldig mye sånn der... det har vært veldig mye sånne biloppdrag, det må jeg si. Kunsten har vi endret et oppdrag for Charlie, tror jeg. Det er også veldig langt unna. Det er faktisk noen andre oppdrag. Der er det han poppet opp et nyttett for Eddie. Er ikke det Eddie, ja? Ja, men det er gull igjen da, for hva betyr det? Jeg vet seriøst ikke hva det betyr, ass. Unna vei. Åh, kan du gå vekk fra der jeg skal kjøre? Herregud, ass. Er det mulig å bli så dum? Ok, men igjen så skal vi kjøre et godt stykke. Jeg vet ikke om jeg rekker å ta et oppdrag til den delen her. Nå har det vært litt mye klipping i de siste videoene her nå, for det har vært litt feiling og litt forskjellig her, men... Vi fullførte jo et oppdrag nå, hvor vi leverte den bilen uten bremser. Og så leverte vi en bil med eksplosiver. Begge de gikk jo kjapt, da, så... Nei, vet du hva, vi tar et oppdrag til, og så avslutter vi den delen her etter det. Så nå skal jeg bare kjøre opp til Charlie, så vi snakkes straks. Ok, folkens, da er vi her. Da skal vi ta et oppdrag til i den delen her, så avslutter vi. Enda et oppdrag for Charlie. Greaseballs Arena. Joe, some fucks broke in here last night and ran off with a roadster. Had to be that prick... Åh, nå skumper jeg borti nå her. Had to be that prick... Greaser, I just shit canned. I've seen what those fuckers do with these things, Joe. When they're done racing it, the car won't even be good for parts. That car ain't mine, Joe. Belongs to someone with a lot more juice than me and you. You get it back for me in one piece, and I'll take care of you big time. But Joe, I ain't looking for a bloodbath here. I just want my car back. Try not to kill someone for a change. For a change then. Beat the greasers at their own game and get back the car. Er det et race som skal skje da, eller? Win the car for Charlie in a greasers fight arena. Ja. Slåsskamp hadde vært moro nå. Men hvilken vei er det rett frem nå? Der ja. In a fight arena. Det liker jeg. Og så er det deilig å endelig kunne bremse igjen. Bremse og sladde, og det er fantastisk. Slipp å ikke ha bremser og sånt. Det var ikke noe særlig. Skal vi se, hvordan skal vi inn her? Så her vet du. Enter the arena to start the fight. Alright. Er vi klare da, gutta? Hell yeah! Let's fight! Og se på den kule bilen der da! Flamme på, og den også! Det er den vi skal ha. Den var fin da. Den var tøff. Sikkert fullt oppgradert og greier også. Round 1. Kanskje det er flere runder da, for å prøve å fullføre det så kjapt som mulig da. Ja da, greit. Ok. Som sagt, vi må fullføre det kjappest mulig. For det ser ut som det er flere runder. Jeg vet ikke hvor mange runder det kommer til å være, men... Men jeg går for victory ganske kjapt her. Der ja, avslutten. Bang! He did! Er det samme fyren vi skal slåss mot? You won! Jeg kan ikke skippe disse greiene her, eller? Round 2. Er det samme fyren, eller er det ny? Det er veldig mange som ser like ut her, da, så... Nei, det er en ny fyr. Han var litt eldre, tror jeg. Rister på beina, skal vi se hvordan det går da. Og han er litt bedre, jeg regner med at
Det er kanskje litt vanskeligere. Jesus! Slo nedover, faktisk. Bitch. Han kom seg opp såpass fort, ja. Han er... vent litt. Grab den. Bæ! Slutt å sparke den midt i, da! Jeg er ikke med på den. Han slåss litt som han ene vi slåss mot tidligere. Han som hadde en bodyguard. En bodyguard, han skal komme seg opp på den måten der. The final fight. Alright. Og så skal jeg kjøre bilen tilbake igjen etterpå. Han her er sikkert jævlig god, da. Veldig spesiell måte han varmer opp på. Ja da! Han her er definitivt bedre. Fuck, han dukker unna alt mulig, han. Men ikke det! Haha! Du tar kneen og... Hvorfor gjør han det? Stakkars fyr. Slutt å kneen eller sparken eller hva du gjør! Det ser ut som du kneer den midt i ballene, jo. Jeg er ikke med på den. Det er ikke greit. Der, ja. Det var greit. Spear! Boom! Yeah! Nice, you won the tournament. Ok, de kommer ikke til å begynne å skyte på meg nå, de vel? The car is yours. Ja, nå fikk jeg respekt for det, ikke sant? De kan ikke begynne å skyte på meg nå. Nei, deliver the car to Charlie. Forhåpentligvis kan vi bare kjøre rett dit nå, uten å få den jævla rette vår. Smith Thunderbolt. Det er den bilen, ja. Det er samme bil som jeg hadde. Den som jeg har nå, ja, den sto jo der, men den var jo... Den her var ikke fullt oppgradert, den som jeg kjørte med tidligere, da. Ja, men da klarte vi det. Very nice. Så får jeg prøve å... det er ganske langt vi skal kjøre, da. Prøve å la være å ikke krasje den. Han sa vel at den skulle være i One Piece. Deliver the car to Charlie, ja. For det kan... Hvis vi krasjer noe, så kan det hende han be oss om å kjøre innom noen steder og fikse den. Og det vil vi gjerne slippe. Fuck. Det vil vi gjerne slippe, ja. Jeg prøver å kjøre så fint jeg kan uten å krasje, men også effektivt, sånn at jeg kjører kjapt. Kommer meg fra A til B kjappest mulig. Og finest mulig. Det er ikke diger lastebil som står i veien, da. Det burker rett rundt hjørnet her. Jeg lurer på hvordan det er å kjøre buss i det spillet, eller? Blokkerer jo hele veien, da. Come on. Han blokkerer seriøst hele. Jeg kan ikke kjøre forbi heller, for det kommer biler imot. Der. Kom igjen. Det er så raskt, den bilen her, vet du. Burner jo forbi den så lett som ingenting. Det er en jævlig fin bil her. Det har vært tøft å ha en sånn type bil i virkeligheten. Jeg hadde klart meg fint uten alle disse... tallene og sånt på sidene, da, men... Ellers er jeg veldig... synes den bilen er veldig tøff. Ok, jeg klarer ikke å skvise meg forbi der. Nå gjør jeg det. Det er deilig lyd på den bilen her også. Vi klarte å la være å krasje en eneste gang da. Det var jo veldig bra. Nydelig. Hva var det, en B? Hvordan kunne jeg gjort det noe som helst raskere? What the fuck var bilene våre her da? Det er bra. Ok, så beginner next mission, ja. Da har vi oppdrag for, ja, nå poppet det enda et opp for Charlie der. Pluss at vi har et oppdrag for Eddie fortsatt. Men vi tar og avslutter her. Jeg tror vi rakk å ta tre oppdrag i den delen her. Det var jo kort oppdrag, så, men ja. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere gleder dere til å se mer Mafia 2 på kanalen, så er det bare å legge en likes på disse videoene. Det hjelper serien veldig mye. Gjerne også abonner. Han så veldig mistenkelig ut, han kikket så jævlig på meg. Men ja, gjerne også abonner, for på den måten kan jeg se dere i neste video /livestream. Tusen takk for at dere så på. Vi prates i neste video. Ha det bra.